Kjære landsmøte, vi har en situasjon i grunnskolen hvor 15% av barn og våre barn og barnebarn undervises av ufaglærte. Vi vet at 33% av alle nyutdannede lærerne slutter yrket i løpet av de 5 første årene i jobb. Vi har også en situasjon med lavere søkertall til lærerutdanningen enn tidligere. I tillegg er det dessverre sånn at mange nyutdannede sliter med å komme inn i yrket, som kommer inn i yrket, fort kan oppleve at de møter veggen, fordi i skolehverdagen må de takle mange andre forhold enn de rent faglige. Det er klasseledelse, skole-hjem-samarbeid, konflikthåndtering, samarbeid med barnevern og mye mer. Det er dårlig samfunnsøkonomi å utdanne folk til en jobb de ikke klarer eller vil stå i. Det er også negativt for kvaliteten i skolen og tilbudet til våre unger at en stor andel av undervisningsstillingene fylles av ufaglærte. Det er derfor viktig at vi får på plass en systematisk oppfølging i form av fadder, mentor eller veiledningsordning for dem som starter på lærerkarrieren sin, slik at de raskt blir tryggere i jobben. I tillegg må de gjennom utdanningen også få en større trygghet for flere av de utfordringene som møter dem i skolehverdagen. Forslag 8.15 tar tak i disse to utfordringene og ber landsmøtet om å støtte til det. Det er en miks av mange tiltak som skal til både for å øke statusen, motivasjon og tryggheten i læreryrket. Jeg er sikker på at våres forslag vil være et bidrag til å trekke det her i rett retning. I tillegg, kjære landsmøte, vil jeg be om at dere støtter forslag 4.75. En ordning hvor omdisponert matjord i arealplaner har en tidsfrist for detaljregulering før det automatisk faller tilbake til matjord, vil gjøre at det hele tiden er relativt ferske og oppdaterte konsekvensutredninger som ligger til grunn når matjord eventuelt må vike eller av andre forskjellige årsaker dessverre blir omdisponert i overordnet planverk. Dette forslaget er nytenkende og vil være med å styrke vernet av matjord. Takk for oppmerksomheten.